Ja, her drar jeg opp en fisk. Jeg vet ikke hvor langt unna han er fortsatt. Men ja, han er under et eller annet sted. Han veier sånn. Han veier litt i hvert fall. Han har gitt en liten kamp. Nå kommer han opp. Tror jeg. Ja, det er en torsk. Ser ut som over halv kilo. Oi. Oi, oi. Litt vanskelig å filme samtidig som man fisker, men ser ut som jeg har det i boks. Her er gutta! Prøv å lage noe bedre selv da. Det er en fin fangst dette her da.